Hei folkens, hjertelig for etter jo. I dag spiller vi Survival Games på The Hive. Vi spiller appet herregud. Vi spiller appet Fallen Valko av, eller Fallen heter det kanskje. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg sier Fallen Valko. For det heter bare Fallen, det er laget av Valko, eller Valako, eller hva det heter. Vi spiller appet Fallen, så flere har sagt i alle videoene mine at den heter Fallen Valko, men det gjør det ikke. Så da har vi avklart det. I hvert fall hjertelig velkommen tilbake til episode 54 i serien. Så kommer det til å vare i mange episoder. Det er liksom, jeg har lyst til å dele ut i sesongen, like at det er liksom sesong 4, episode 3. Veldig gøy egentlig, men ja. Så akkurat vi skal holde på egentlig bare med masse episoder. Episode 54 er vi på nå. Det jeg har kanskje merket, men jeg har slettet episode 1, fordi det var noen jeg kjente som var med inn, som ikke ville at jeg skulle ha på YouTube lenger, fordi de spilte på noen bruker som ikke var greit for dem. For de ville, ja, til noen andre bruker enn anvender dem, så ville ikke de at den skulle ha på nettet da. Så da tok jeg slettet den. Så vi har bare 53 episoder sånn egentlig, men kanskje lager sånn spesialer ganske lager episode 1 på nytt, kanskje. Det skal jeg gjøre. Og sånn episode 100 så lager jeg først når det kommer episode 99. Så kommer det opp episode 99, så kommer det episode 101, og så 1 liksom, så kommer det episode 100. Eller noe sånt, bare for å få laget episode 1 også. Like at den er der, liksom. Til det blir veldig rart å pushe der en episode som er liksom mye mørkere stemme og mye bedre kvalitet. Så plutselig kommer en episode 1 da. For eksempel er mye bedre da, mye bedre kvalitet og mye mørkere stemme. Eller liksom, jeg har utviklet meg mer da. Ikke sant? Hvis du skjønner hva jeg mener. Også episode 2 så er det så mye tilbakesatt liksom. Det kan være litt gøy. I hvert fall da, prøv på det. For vi må ha 100 episoder og sånn. Også 200 og 300 og 470.000 og sånn. I hvert fall, episode 54, velkommen, håper du har hatt en fin dag videre, eller hatt så langt. Akkurat nå så er det klokka 12 når jeg kommer ut da, jeg skal bare se, jeg kan konsentrere den om en uke liksom. Men det vet ikke jeg da, så... Så ja... Men i hvert fall, oi, jeg har litt FPS-drops, jeg skal gjøre for. Sånn. I hvert fall, vi er ganske greit sikker, vi er 2 minutter inn i gamet, og vi har full, halvfull chain. Føler det ganske greit, egentlig. Fikk vi støff vi ikke trenger, men det går for så vidt greit, fordi det er ikke helt så unngang vi får det på nytt. Fordi det er ikke verdens unngang, altså. Sånn, her var det faktisk støff også, så fikk vi enda bedre støff. Sånn, nice. En kake. Jeg kunne ikke spist den da, men det gjorde jeg jo ikke da. Det var veldig dumt av meg. Ok, vi prøver å gå opp hit, for det kanskje ser ut sånn. Det ser i hvert fall ut som det har vært den her. Hvis vi reiser opp hit, så kan det enda vi får drept noen, kanskje. I hvert fall første dag, eller jeg fikk tilbake nettet mitt på onsdagen. I dag er det fredagen vi kommer ut. Jeg vil filme den på en tirsdag. Så vet dere det, i hvert fall. Ok. Sånn, jeg vet ikke hvor han ble, ja. Ble det han? Han forsvant den der? Ja, ikke peiling, egentlig. Var det som vi kunne tatt ut av kanskje da? Nå slipper vi å ha flere folk i gamet enn vi trenger. Det gjorde vi ikke da, så det var litt synd egentlig. Men i hvert fall, ja, vi får egentlig bare konsentrere oss videre. Prøv å få til et bra gameplay med masse snakking og masse... Egentlig bare deling av historier, kan man si det. Nei da, i hvert fall... Om jeg høres litt rar ut, så er det kanskje fordi at jeg har hatt det store prosjektet i norsk, og i dag er det torsdag, det er straks helg, og jeg begynner å bli trøtt, og jeg er sliten, og egentlig bare generelt sliten. Så jeg håper jeg får tilbake litt energi nå snart. Jeg har ikke peiling, jeg har slags vinterferie. Jeg spør ikke alltid, jeg har veldig lyst på vinterferie, for jeg har lyst til å sove og slappe av og sånn. Jeg har veldig lyst til på skolen, og jeg har liksom mer lyst på skolen, for jeg har sett vennene mine og sånn. Men ja, jeg prøver å finne på noen venner mine, sånn hele vinterferien, prøver det, kanskje. Kanskje. I hvert fall skal jeg lage ut, ifølge meg selv, skal det komme videoer, altså fredagen, skal det komme videoer på søndag. Ja, det skal komme videoer på søndag, det skal komme videoer på tirsdag, det skal komme videoer på torsdag, det skal komme videoer på lørdag, og det skal komme videoer på mandagen. Jeg håper jeg sa det riktig nå, ellers så beklager jeg det. I hvert fall, jeg tror det er riktig, det skal komme videoer på fredag, søndag, tirsdag, torsdag. Lørdag. Ja, stemmer nok det. Stemmer nok, så er det bare å glede dere til det. Men ja.
Ja. Ont, ja. Ont, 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 ja. Men i hvert fall, ja, er det mer å si egentlig enn det? Jeg blir veldig deilig å få ferdig prosjektet, ikke sant? Fordi jeg har sittet nå i sånn en time, kanskje, prøvd å filme videoen her flere. Og jeg fikk det gameplay, men det døde deathmatch av to stykker som veldig stacket ikke chestplate på EL Source. Men det var ikke et team da, men det var liksom Earth Sandwich da. I hvert fall så hadde jeg ikke så støff, og så hadde jeg ikke, det var ikke så bra. Jeg fikk sagt jeg skulle da, men fremdeles, jeg følte ikke det var bra gameplay, så da prøver jeg meg på nytt og få til enda bedre gameplay for dere. Uansett nå om jeg skal ikke være den femte som du, jeg skal prøve å komme litt bedre enn det. Men i hvert fall, ja, jeg håper jeg er litt mer stacket enn det var forrige game. Eller game jeg kom til det i hvert fall da. Så det er mulig at vi kommer lenger i det gamet, ass. Det er det, det er veldig mulig. Men ikke når vi er så suger i parkour. Ok, sånn, og så er det lillefinger, jeg skal ro for. I hvert fall så har vi tal jeg skriver prosjektet, jeg tror kanskje alle på hele greia har hatt det. Dødde han er litt nice, for jeg tror kanskje det var et toerteam, han og... Ok, så dødde han også, så det er meg og tre andre. Telefonen ringer, jeg må legge på. Prøv å få til... Oi, ta jo litt mye liv, hvert det. Sånn. I hvert fall prøve å bare få til det her. Prøv å sikre det gamet her et vinn. Kanskje. Vet ikke helt ennå. Jeg håper det. I hvert fall gjerne legge inn en like om du liker videoen. Jeg kanskje hører litt slapp ut. Jeg føler jeg hører slapp ut. Jeg beklager for det. Det er ikke meningen. Hører så slapp ut. Men ja, det har vært veldig mye skole det siste. Og jeg har gjort YouTube-siden. Og jeg har jobbet veldig mye. Og jeg føler jeg gjør en ganske bra kombo alt sammen nå. Og får det faktisk til. Og det, ja, vi er også 10 av den til fra nesten, eller vi er 16 fra 8-900, og gjerne del kanalen videre, og så like videoen også hvis ikke har gjort det fra før, da. Vi går for 60 likes, nei, hva er det jeg sier? Vi går for 40 likes, håper på at vi kan klare det. Det er ikke sikkert, men vi får håpe det. Så han er bare litt stacka, han. Prøv å komme bak. Ok, hva skjer med de her da? Nei, du skal ikke gå for meg. Se ja. Åja. Åja, oh, ja, vel ja. Ja, ok. I hvert fall, han hacka. Jeg må nesten legge ut flere, folkens. Det var episode 54. Fordi jeg vil legge ut videoer flere, for jeg ikke er inaktiv. Og jeg vet kanskje var litt dårlig video og sånn. Men ja, jeg håper i hvert fall det likte videoen. Legg en like og sånn, så snakkes vi. Folkens, i neste video. Legg en like, del kanalen videre, kom gjerne kommentarfeltet med noe, abonner på kanalen, alt mulig her, så snakkes vi, folkens, i neste video. Tusen takk for at du så på, det betyr veldig mye. Ha det bra, god stream i ferien, ha det.